Visste du at Stavanger var størst på tomater? Den kommunen med mest tomater i landet, 6000 tonn faktisk. Og egg? Ja, det er den kommunen med mest egg i hele landet. Da er vi på 5.465.515 kilo med egg i løpet av et år. Og sau. Og sau. Mest 50.000 sauer og lam er det i Stavanger kommune. Ingen kommuner har mer sauer og lam i hele landet. Frode, hvis du skulle lagt en rett nå med egg, tomat og sau, hva hadde du lagt? Ja, med de råvarene her. Med råvarene her. Da ville jeg lagt en god omelett, og så hadde jeg hatt servert med tomat i. Og så hadde jeg servert med fenalår, altså. Ja. Ventet liksom, så vi hadde fått gjort noe med disse lammalårene. Du må ikke si det for høyt til deg, da. Nei, nei, nei. Men det hadde i hvert fall blitt Norges beste tomat, egg og saurett.